Frost presenterer Olavs sommertips. Solkrem! Hvis uhellet først er ute, kan kanskje et forfriskende isbad kurere solbrentheten. Kalt. Men for å unngå ubehageligheter, sørg for å bruke solbeskyttelse. Hva med støvler? Vinterstøvler og klær? Og en solkrem jeg har funnet opp selv. Ja! Ha en strålende sommer, og gå ikke glipp av Olavs sommertips.